Nå er det på tide å oppleve den lure måten å gjøre rent på. Med den allsidige og lette støvsugeren X5 Vac. Den er enkel å bruke. En veldig lett, trådløs, smidig og allsidig støvsuger som har hele fem funksjoner i ett apparat. For det første er den en lett skaftstøvsuger. Uten ledning og med en vekt på under 1,5 kilo kommer den til overalt der en vanlig støvsuger ikke klarer det. For det andre er det lett å gjøre om X5 Vac til en håndstøvsuger til småjobber i og rundt huset. Bare fest det smale munnstykket, så kan du suge opp skitt fra de trangeste krinkelkrokene. Du kommer til og med inn mellom vaskemaskinen og tørketrommelen. Børstemunnstykket bruker du til gardiner og tøy. Siden det kan roteres, rengjør du enkelt hjemmet ditt for støv og pollen, og det er bra for hele familiens helse. Fest det smale munnstykket i forlengerslangen, og sug enkelt opp skitt som havner mellom sofaputene. Og fordi X5 Vac veier så lite, og i tillegg er trådløs, kan du ta den med deg ut til bilen, båten eller bobilen. For det tredje følger det med en støvtørker som vil snu helt opp ned på hvordan du tørker støv. De myke børstehårene løser opp skitt og støv, og virvelen som dannes i børstehodet suger inn støvet i stedet for å spre det. Har du støvsugt vinduene dine før? Med et enkelt klikk gjør du X5 Vac om fra vanlig støvsuger til våtstøvsuger. Sett på vinduspussertilbehøret, så har du et utmerket redskap for å gjøre rent glass og harde flater. Spray på vaskemiddel eller vask overflaten, og se hvordan X5 Vac suger opp væsken. Så du får perfekt rengjorte vinduer, glass eller speil. Og det fungerer like bra når du vil støvsuge opp noe du har sølt på gulvet eller oppvaskbenken. For det femte kan du bruke X5 Vac til å fjerne flekker. Bruk væskemunnstykket, så får du opp det du har sølt før det rekker å bli en flekk. I stedet for å bruke tørkepapir som bare gnir flekken inn i teppet, bruker X5 Vac sugekraft til å løfte opp flekken så den forsvinner som ved et trylleslag. Ja, selv om du har sølt masse, er X5 Vac redningen.